Kjære landsmøte, gode kamerater. Jeg må få begynne med å takke for tilliten. Og jeg skal bruke all min energi og all min kraft på å bidra til at vi får en arbeiderpartileder regjering med Jonas som statsminister. Og valget i år, dere, det kan strengt tatt kokes ned til ett eneste spørsmål. Hvem sin tur er det? Eller hvem er de som skal styre Norge til for? Det er det det står om. Skal vi ha 4 år til hvor det er de på toppen som alltid prioriteres, eller skal det nå være vanlige folk sin tur? Det er det det står om. Pandemien, den har vist oss hvor avhengig vi er av at folk går på arbeid. For at vi skal være trygge for helse, for at ungene skal få skolegang, for at hjulene i samfunnet skal gå rundt. At kvinnfolkene og mannfolkene på gulvet gjør jobben. Tenk på de som jobber i butikken din. De som smiler til oss bak et pleksiglas. Som vi det siste året er vært vant til å se med antibac og en klut attom kassaapparatet. I en episode av NRK-programmet Innenfor, så fulgte vi mange unge mennesker gjennom 100 dager av covid-19-epidemien. Der møtte vi hun Ylva på 22 år som arbeid på Kiwi, som var bekymret for å smitte andre. De som jobber i butikk er blant de som har størst sjanse for å bli smittet, men som har dårligst pensjon, fordi så mange arbeider deltid. Pensjon fra første krone, det handler nettopp om de. Det er de det står om. Eller gluntene og jentene som arbeider i hotell og restaurant, som har risikert helsa si på arbeid, og mistet inntekt når de har vært permittert. De var altså ikke verdige å få feriepenger. Regjeringen gjorde jo sånn som vi har sett det gjøre gang etter gang, og som er vært en tradisjon for Høyre. De er imot ordninger som hjelper vanlige folk, men snur og stemmer for etter at vi har stablet flertall for å ordne opp. Norske gårdbrukere har holdt matproduksjonen i gang under pandemien. Mange er i ferd med å gi opp. Unge mennesker som har satsa fordi de ønsker å produsere mat. Det mest meningsfulle jeg har holdt på med. Fordi inntektsgapet i forhold til alle oss andre er vært alt for stort. Og dere, hadde de vært fagorganisert, mange av de, ja, så hadde vi kallet det sosial dumping. Dette må vi ta tak i. Eller tenk på alle de fantastiske folkene i helsetjenesten vår. De vi klapper for i begynnelsen av pandemien. De har slitt ekstra fordi regjeringen svekta allerede før korona. Vi var ikke godt nok forberedt. Det var ikke bygd opp nok intensivkapasitet. Vi manglet smittevernutstyr. Selvsagt fortjener de ansatte applaus, men de fortjener også en lønn å leve av. Hele faste stillinger, det er det det handler om. Og til tross for at en pandemi var øverst på liste over sannsynlige og alvorlige trusler mot samfunnet vårt, ja, så klarte ikke Erna Solberg og hennes 8 statsråder med ansvar for justis og beredskap å forberede landet vårt. Og det til tross for at Høyre gikk til valg på en kraftig styrking av beredskapen. Den skulle jo bli så mye, mye bedre. Men Høyre sine nye ideer og bedre løsninger, de har på dette området handlet om stadig nye justisministre uten løsninger. Så ville kanskje ikke statsministeren brukt akkurat de ordene. Men vi ville helt sikkert ikke brukt akkurat de justisministrene. Norge var uansett ikke klar for den pandemien som kom på Høyre sin vakt. De prioriterte ikke våres felles helsetjeneste. De privatiserte den, og de kutta i den. Gode partivenner, kvinnfolkene i omsorgstjenestene fortjener et løft med hele faste stillinger. Det er våres ordførere arbeider så hardt for å få til. Fordi det betyr alt. Alt for de som skal leve av jobben sin. For å slippe å leve med en telefon du aldri kan skru av,
fordi du ikke har råd til å takke nei til vakter. Og for å kunne gå i banken som alle andre og be om lån til å kjøpe deg en leilighet eller et hus til familien. Og så er det kjempeviktig for brukerne som vil få bedre kvalitet og færre å forholde seg til. Om vi får regjeringsmakt, så skal vi ta et krafttak for heltid. For heller ikke her har regjeringen levert noen nye ideer, bare dårlige løsninger. De store initiativene de har tatt på egen hånd, det er tiltak som hjelper de på toppen. Mer enn 30 milliarder i skatte- og avgiftskutt, og mest til de som har mest ifra før. Resultatet, det er selvsagt, velferdskutt til vanlige folk. Bare husk på hvordan regjeringen tok ned tilbudet til barn og unge som sliter psykisk i skolen. Eller skolefrukten som forsvann. Eldre på sykehjem som ble ribbet for kulturtilbudet sitt. At feriepengene til arbeidsløse ble fjernet. Eller de uføre som mistet barnetillegget. Tenk, de gjorde det, tok barnetillegget til de uføre. Folk som pendler på arbeid eller må bo borte er straffet i flere omganger. Unge med skjeve tenner og dårlig syn er bare de siste usosiale kuttene i en lang, lang rekke. Gode landsmøte. Vanlige folk har fått dyrere barnehager og stadig nye avgifter, mens Høyre sine sponsorer har fått skattekutt i millionklassen. Det er grunnleggende urettferdig, og det må ta slutt. Om vi vinner valget, så er det ikke lenger de på toppen sin tur. Da er det vanlige folk sin tur. Det er de det skal handle om fra i dag fram til valget og gjennom hele neste stortingsperiode. Så hørte vi all Jonas snakke om hvordan vi skal ta tak i arbeidslivet. Skap flere arbeidsplasser, hele faste og trygge jobber. Og det er så viktig. Fordi den mest effektive måten vi kan utjevne forskjeller og skape et mer rettferdig samfunn på, det er gjennom å ha et bunnseriøst arbeidsliv med plass til alle. Regjeringen, de mener ikke det. Noe av det første regjeringen gjorde var å svekke arbeidsmiljøloven og arbeidsfolk sine rettigheter. De har gjort det dyrere å være organisert, og de har privatisert med stor iver mot arbeidsfolk sin vilje. Vi skal rydde opp, og vi skal gjøre mer enn det. Vi skal ha et skikkelig løft for arbeidsfolk på gulvet. Og det starter med å gi de som går på yrkesfag på videregående den respekten de fortjener. De som skal være dyktige fagarbeidere i fremtiden. Høyre-regjeringens svar på mangel på læreplasser, det er at du skal ha læretiden i skolen. Som om du kan bli en god helsefagarbeider, tømrer, elektriker, rørlegger eller barne- og ungdomsarbeider, bare med å sitte på skolebenken. Det er respektløst. Respektløst overfor den høye kompetansen som kreves for å lykkes i disse yrkene. Og respektløst overfor ungdommene som avspises med en halv utdannelse. Vi kan ikke ha det sånn. Vi tilbyr jo ikke bare de to første årene på studiespesialiserende. Og vi bruker store ressurser på at folk får studere gratis. Det er viktige satsinger som gir store muligheter. Det er selvsagt ikke greit at du ikke får fullføre utdannelsen din om du velger yrkesfag. Ikke fordi du ikke er god nok, ikke fordi du ikke møter opp, men fordi det bare tilbys en halv utdannelse. Dette kan ikke fortsette, vi bare må fikse det. Så Arbeiderpartiet skal innføre en læreplassgaranti. Og hvis ikke kommuner, sykehus og næringsliv stiller med læreplasser, ja, så bør heller ikke skolen tilby fagene. Vi kan ikke være bekjent av å stille med en halv utdannelse. Så vi skal gi et krystallklart løfte til gluntene og jentene på yrkesfag. Vi garanterer at når du er kvalifisert, ja, så venter dere en læreplass i andre en. Og til arbeids- og næringslivet så har vi to beskjed. Den første, den er at vi skal stille opp med lærlingetilskudd, med oppfølging og som god samarbeidspartner. Den andre beskjeden, den er at vi skal stille krav om at arbeidslivet stiller opp med de læreplassene som trengs.
For vi har, og vi skal fortsette å ha, verdens beste fagarbeidere. Nå må det bli slutt på at vi aksepterer høyere frafall og færre muligheter til ungdommene på yrkesfag. Det er de det handler om. Gode partivenner, når vi er ute av krisen, som pandemien har skapt, så vil klimakrisen være like sterkt stedet. Og vi vil leve i kontinuerlig omstilling det neste tiåret, fordi vi skal mer enn halvere utslippene. Men for Arbeiderpartiet så vil det aldri holde bare å ha en klimapolitikk som kutter utslipp. Vi må ha en rettferdig klimapolitikk som kutter utslipp og skaper arbeidsplasser. Sånn at vi kommer gjennom det grønne skiftet med arbeid til all og med verdiskapingen i behold. Sånn at vi har råd til å styrke velferdsstaten i hele landet. Og så er det jo ikke noe mål i seg selv at klimapolitikken skal gjøre ondt. Poenget er at den skal virke. Og så må den samle oppslutning. Du får ikke gjennomført politikk om folk ikke blir med på den. Så når vi skal halvere fergeprisene, når vi skal finansiere nye grønne ferger, ja, så får vi både utslippskutt og vi gjør livet bedre for vanlige folk langs kysten og fjordene. Fordi det er urettferdig om kostnadene bare skal veltes over på kystbefolkningen. Og det svekker oppslutningen om klimakampen når folk må slutte jobben, må flytte eller må melde ungene ut av fotballaget fordi de får flere titalls tusen i ekstra utgifter når ferger blir elektrisk. Dette er klimapolitikk som faktisk virker. Det samme gjelder pendlerfradraget og bilpolitikken vår. Vi skal klare omstillingen av transportsektoren. Utslippene skal ned, punktum. Andel elbiler må opp, både for nye biler og etter hvert for bruktbilmarkedet. Men vi aksepterer ikke at de som bor på plasser uten ladestasjoner, eller med fjelloverganger der du risikerer å havne i kolonnekjøring på 17. mai, skal straffes fordi de ikke kan kjøre elbil i dag. Så vi skal øke pendlerfradraget, vi skal bygge ut ladestasjoner i hele landet, og så skal vi differensiere veibruksavgifter slik at bensinprisen blir rettferdig. På den måten så bygger vi en vei til nullutslippssamfunnet som alle kan bli med på, uavhengig av hvor de bor og størrelsen på pengeboka. Og dere, for Arbeiderpartiet er klimapolitikken også næringspolitikk. Markedene, de er allerede i stor endring. Vi må utnytte mulighetene som ligger i det grønne skiftet til å skape arbeidsplasser i hele landet og sikre nye eksportinntekter. Og i Berlevåg, i Narvik, i Glomfjorden, der jobbes det med hydrogenprosjektet. Det vil gi hundrevis av arbeidsplasser. I Arendal og i Mo i Rana kommer de første batterifabrikkene. Det vil gi tusenvis av arbeidsplasser. Havvind på Karmøy. Utslippsfrie hurtigbåter i Trøndelag. Prosjektene de finnes, mulighetene er der til å kutte utslipp og skape arbeidsplasser. Og det er jo i vår historie, vår DNA, om dere vil, å sørge for en aktiv stat og en effektiv næringspolitikk. Med ren og rimelig fornybar kraft og verdens beste fagarbeidere, så skal vi legge til rette for å skape klimavennlige produkter. Med langt lavere karbonavtrykk enn det som finnes på markedet i dag. Og lykkes vi med det, ja, så kutter vi utslipp, og vi hjelper ikke bare oss selv, men hele verden til å nå sine klimaforpliktelser. Solcellefabrikken i Årdal, de planlegger å tidoble produksjonen. Da vil de levere veiferet til Europa som kutter like mye utslipp som vi skal gjøre her hjemme. Det er det her som er kjernen i industrioffensiven vår. Så, gode venner, ved inngangen til forrige landsmøte så ble det stillet et viktig spørsmål. Hva skal vi leve av? Ja, vi skal leve av mange næringer, og vi skal leve
av å redde klimaet. Vi skal kutte utslipp, vi skal skape arbeid til folk, og vi skal få eksport- og skatteinntekter som gir oss mulighet til å styrke velferden i hele landet. For dere, etter 8 år med høyrestyre, så må vi styrke velferdsstaten. Når Høyre snakker om bærekraftig velferd, ja, så snakker de om hva som skal kuttes for å finansiere kutt i formuesskatten. De har kuttet, privatisert og sentralisert. De har skapt distriktsopprør, kystopprør, bondeopprør og bunadsgerilja. Gode landsmøte på 1. mai i fjor. Da var slagordet trygghet for helse og arbeid. Det viktigste vi har. Men høyrepolitikken, den skaper utrygghet i distriktene. Jeg tror alle som har sett 113 på TV, på NRK, de har sett hvor mye kompetanse og høyteknologisk utstyr som finnes i en ambulanse. Men den må jo nå fram, og den må komme i tide. Da jeg var ordfører i Lurøy, så kom det forslag fra sykehuset om å sentralisere ambulansene og flytte sykebilene fra Nesna og Lurøy nærmere sykehuset i Mo i Rana. 2 skulle gjøres om til 1. Så er det sånn at alle vi som bor på bygda, vi forstår at det tar lengre tid for oss å komme til sykehus enn de som bor i byen. Men ingen aksepterer at den tida må øke. Flere av naboene mine i en liten bygd har reddet livet fordi ambulansen nådde fram på noen få minutter. Vi fikk stoppe forslaget den gangen, men dersom Høyre får fortsette å privatisere sykehustjenester, ja, så blir det mindre til det vi alle skal ha felles, fordi noen skal tjene penger på å ta ut de enkle, mest lukrative delene av våres felles helsetjeneste. Arbeiderpartiet vil styrke sykehusene. Vi vil gi et løft for akuttmedisin i hele landet, med forskriftsfesting av responstid, med en høyere standard for kompetanse og utstyr i ambulansene. Vi vil øke bevilgningene til sykehusene og etablere flerfaglige helsehus i tilknytning til alle kommuner. For vi skal styrke tryggheten for helse, uansett hvor du bor. Kjære landsmøte, vi går også til valg på å styrke desentralisert utdanning. Jeg tror alle fikk med seg kampen for lærerutdanningen på Nesna. Jeg må få være litt personlig. Som 17-åring så var det urettferdigheter i at ikke alle hadde like muligheter til å ta videregående skole, som fikk meg til å melde meg inn i AUF og Arbeiderpartiet. Jeg var heldig, jeg hadde hatt sommerjobb ifra jeg var 12, og jeg hadde tjent mine egne penger på ettermiddagene da jeg gikk på ungdomsskolen. Men de som ikke hadde det, eller foreldre med mulighet til å hjelpe de økonomisk, ja, de endte noen av de opp med studielån etter videregående. Det var urettferdig. Og i et samfunn der flere og flere må lære mer, gjennom et helt arbeidsliv, ja, så er vi avhengig av at flere kan ta utdannelse der de bor. At alle får en mulighet til å henge med i utviklingen. Det skal vi sikre. Med flere studieplasser og med krav om tilstedeværelse utenfor de største byene. Forskjellene, de har økt med Erna Solberg som statsminister. Mellom folk, mellom by og land, mellom de som har mye og de som har lite. Det er nok nå. Det er nok privatisering, nok sentralisering, ja, nok høyrepolitikk og milliarder i skattekutt til de på toppen, mens vanlige arbeidsfolk må ta regninger, og noen av de aller mest sårbare blir overlatt til seg selv. Statsministeren var ikke så bekymret for de som under pandemien ikke hadde råd til å betale regningene sine til, eller råd til mat og til klær. For, som hun sa, spørsmålet er om de hadde råd til det før. Som om det har noe å si for en familie som strever med økonomisk utrygghet når problemene oppstod. Gode partivenner, vi må ha en ny kurs for Norge. Og med Jonas som statsminister så skal vi snu høyreregjeringen sine prioriteringer på høy. Pengefolkene har hatt sine 8 år. Nå er det vanlige folk
sin tur. Til å bli prioritert, til å være i fokus, til å bygge framtiden. Det er framtiden det står om. Så når vi skal bygge landet etter krisen, så skal vi skape et mer rettferdig Norge. Og det er lenge siden det sto så mye på spill for folk. Med arbeidsledighet, med utrygghet og økende forskjeller. Men det holder ikke bare å mene at vi fortjener tillit. Vi må gjøre oss fortjent til den. Det kommer ikke av seg selv. Så derfor, nå må vi snakke med velgerne. En etter en. Ring folk på Kålhøb. Bidra i tradisjonelle medier og på sosiale medier. Og får vi gå husbesøk, ja, så skal vi sette ny rekord. For vi må jobbe knallhardt fram til valgdagen. Nå er det opp til oss. Og noen, det er deg og meg. Det er mange som er helt avhengige av våres valgseier. Så vi må legge ned tidenes innsats i valgkampen. Det fortjener vanlige folk, og nå er det deres tur. Så derfor, når vi våkner den 14. september etter tidenes innsats, så skal vi være sliten, dødssliten og lykkelig. Da har vi hatt tidenes valgvake, og kanskje et aldri så lite nachspiel. Takk for oppmerksomheten.